Hei, og velkommen til vår nye YouTube-kanal. Vi skal ha forskjellige videoer om innebandy. Ok, den første kvelden er Wax Twist med Whipson og 3 Degrees. Den skal vi prøve til da. Jeg tar meg, fordi jeg er underbandy. Ja. Er spesialisert på å kutte hardt. Først er det dragskudd. Dragskudd. Ok, og så? Og så tar vi vel et bra slagskudd. Det er smellig. Og så er det håndledd. Håndledd, ja. Ja, det var den videoen vi hadde for i dag. Og ses igjen i morgen. Ha det. Ha det.